Jeg kunne jo isolere meg her oppe, og det ble jo min lockdown å sette meg her ved tegnebordet. Min verden i mars 2020 var ganske normal. Jeg var i London og spilte inn talkshow, som er min andre jobb. Og så skjønte jeg jo etter hvert at jeg kom til å få mye tid hjemme ved tegnebordet. Plutselig handlet jo alt bare om én ting. Fra og med Norge stengte ned, så snakket vi bare om én ting. Altså, det har vært gjort enormt mange avistegninger om koronaen. Og en del av dem helt mesterlige. Men det der rent sånn folkelige perspektivet, det synes jeg har passet veldig bra for mitt uttrykk. Da. Denne her var den første jeg gjorde. Der er jo frykten at de har vært i Italia. Og det at de har vært i Italia, det har vi jo glemt nå, at det var så farlig å ha vært i Italia. Men sånn var det i begynnelsen, da snakket vi alle om det. Så den føles jo allerede ganske datert. Antibac var jo også noe vi egentlig ikke forholdt oss noe særlig til før koronaen kom. Og nå skulle alt skyldes i antibac. Nå er det jo ingen som snakker så mye om antibac lenger. Og her nærmer vi oss slutten. Nå er vi slitne. Nå er det ikke mer å snakke om der vi sitter innelåst. Og så er endelig vaksinen kommet. Og det var jo bestemor som fikk den først. Så der nærmer vi oss slutten da, forhåpentligvis. Akkurat som jeg vil si at for eksempel mobiltelefonen har virkelig endret livet, måten vi lever på, så vil jeg også si at korona var en utrolig effektiv endring. Altså det gjorde enormt mye, så får vi se hva som blir igjen av det, men det fikk oss til å møtes på nye måter, det fikk oss til å jobbe på nye måter, og kanskje også til å være forsiktigere i forhold til ja, de tre omgangssykene jeg får inn i huset her i løpet av et år, for eksempel. Jeg har ikke savnet akkurat de. Hei! Hei, Fredrik! Dette er også den høytidelige overleveringen. Ja. 24 stykk. Tusen takk. Nasjonalbiblioteket er jo opptatt av å samle inn materiale som dokumenterer og skildrer det norske samfunnet i koronaperioden. Og dette her er jo et veldig flott bidrag til det. Så vi er veldig takknemlige for den donasjonen. Jeg forsøker jo å gjøre tegninger som føles relevante over tid, ja. Men den samlingen her, den håper jeg jo skal kjennes helt irrelevant om 10 år. Ja. Men at den da nettopp passer her for å beskrive den tiden, ja, vi levde i da. Ja, det er jo litt av vår oppgave å kunne dokumentere vår tid slik at den er forståelig om 10 år, om 100 år. Ja. La vi håpe at den ikke er så forståelig. Dette her er en helt spesiell og unik historisk erfaring. Og hvis du hadde tegnet dette her for 2 år siden, så hadde jo heller ingen forstått hva dette her var for noe. Takk igjen, og ha det bra. Og vi er jo ikke helt ferdig med pandemien enda, så det kommer nok flere. Det kommer flere. Ja. Vi kan fylle på en annen gang. Ja. Ha det bra. Fint. Hei. Hei.